Jeg tror nok at vi må ta inn over oss at fra 70-tallet i Norge, så hvorledes disse 68-erne egentlig tok makten her, så har sosialismen, og det har i og for seg vært en veldig flott side ved den sosialistiske tanken. Det har vært nettopp det at vi skal ta vare på de svake. Det er en kristen tanke fremfor alt, som sosialistene deretter også har lagt seg på. Vi skal forsøke å være tolerante og hjelpe hverandre, og vi skal vise det vi har kalt solidaritet, nettopp med de svake. Og helt fra tidlig 70-tall i Norge og utover, så har vi sett at nettopp denne organisasjonen, som er en av Norges største, som har altså, det er de og Nei til EU, som omtrent har avdelinger i så nær alle norske kommuner, nemlig Palestina-komiteen. Den har vært veldig aktiv i Norge med sitt budskap helt fra mange år tilbake. Og jeg tror nok mange ikke har skjønt i hvilken grad det har vært et ensidig bilde som har vært snakket om innad i denne Palestina-komiteen, og som har grepet nordmenn, nettopp fordi nordmenn ønsker å gjøre noe godt for andre. Og så har man da forskjøvet hele dette spørsmålet om Israel og Palestina til et spørsmål om de sterke, rike jødene, som da undertrykker de svake, stakkarslige palestinerne. Men så har vi ikke på langt nær tatt inn over oss noe av utfordringene som også palestinerne har erfart i Israel, og som de nå har i Gaza. Tenk på Yasser Arafat. Han var ikke engang en palestiner. Han kom fra et helt annet land. De var egyptere, de var tunisiere. Disse som dannet lederskapet i PLO, og de flyttet på et bestemt tidspunkt inn til disse områdene og satt opp en plan, dette snakker jo historien om, satt opp en plan om hvordan de skulle klare å rendyrke denne offerrollen og denne stakkarsligheten. I dag ser vi for eksempel med Hamas, hvordan det er en uttalt metode nettopp å bruke sivile som bombemål, ikke sant? Og det produserer også i disse politiske situasjonene, produserer det da langt flere sivile mål enn hva som ellers hadde skjedd. Vi kjenner til hvorledes jødene nå, før de går til angrep, nå snakker vi om denne Gaza-krigen, så sender de både ringer til familier og bestemte steder og sier vi er klar over at det er noe akkurat i dette området som vi er nødt for å bombe. Her har Hamas et lager, og Hamas er internasjonalt kjent som en terrororganisasjon som bryter helt med demokratiske prinsipper, menneskerettigheter og det som skal være, og bevisst går inn for eksempel når mennesker da blir oppringt og man sier nå må dere forlate husene deres for det kommer til å komme en bombetokt, så sier Hamas nå skal vi alle sammen samles i det huset slik at vi kan sørge for at flest mulig av oss dør. Og dette gjelder kvinner, det gjelder barn, og nylig nå har det jo vært fremme også hvorledes man dreper titalls av sine egne dersom noen da skulle være uenig i det og forsøke å flykte. Så vi har å gjøre med også strategier som undertrykker Gaza-befolkningen. Altså Hamas og PLO har selv mottatt milliarder av kroner opp gjennom årene i støtte. Og veldig mange av de pengene har ikke vært brukt til å bygge hverken veier eller skoler eller sykehus for hverken Gaza-befolkning eller andre. Hvor er de pengene gått? Og vi burde snakke mer om hvordan kan det ha seg at disse som terroriserer de sivile som lider, at de får lov til å fortsette å få støtter i millionklassen fra for eksempel land som Norge.